lang pa kita. Ragazzi, che arrivato non è? Thank you.
cara. Thank you.
因为可能他们没，可能那个没有留意，没有怎样。来，那个是个状态啊。
Thank you.
pfeffrig.
Thank you.
Skal vi helt ned? Ja. Du, Mathias, hva med hilder på? Se på litt. Jeg vil ta på det kære først. Ja. Spring ned, jeg vil se at du kommer bak igjen. Hold kæreste. Ja, det er det. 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 Det er det.
Ja. Nei, jeg har fått noe av det. Jeg har fått reise i år, synes jeg. Ja, da. Nei, jeg må si det bare har det for denne gangen. Men har jeg har gutt nå, og, men han har en venninne som går i samme klassen, så... Ja, så det så jeg vil ikke så når de begge to står her og står på samme. Jeg har også passet på her. Ja, ja, ja. Du har jo ikke hatt tid å passe deg til. Nei. Og da synes jeg, ja, de har gått litt for forskjellig også, så de har ikke noe sånn at de ikke kommer på for ting uten at de har begget. Det er også litt greit at det ikke er sånn at det må fylle. Så har du det travlt også, så har du jo nesten ikke tid til å stille deg selv. Vi er jo fremme på noen. Men de hadde prøver også, kanskje. Det har ikke vært sagt, dessverre. Men det har han hatt veldig mye, så... Så han kunne ikke gå på en måte som sagt, for han har ikke vært med på alle ting. Han har sagt, jeg kan ikke ta inn og lese. Det finnes ikke at det er så mye, for det jeg leder hadde sagt, det at du skal ikke ta inn og lese. Thank you.
te va a posto. Hallo! Vi satt lite fejna innan och hängde oss. Så han sa att var i vägen. Ja. Och du skickade han med. Han blev utryckt sig. Ja, det var trist. Jag hade varit med så smitta. Ja. Det var lite Thank you.
Oh, they're laughing. Thank you.
Oh, yeah.